Kosinus og invers kosinus, det er sannsynligvis ting du har vært borti før. Og la meg bare ta en veldig kjapp repetisjon på, eller et eksempel på hva som kan ha vært vanlig bruk. Typisk eksempel er hvis du har en rettvinklet trekant. Du har 37 grader, du kjenner den vinkelen her. Du har x hypotenusen, og så har jeg den sidelengden der 10. Da vet du at cos 37 grader er lik cosliggende delt på hypotenusen. Og da vet du at x er lik 10 delt på cos 37. Og så tar du kalkulatoren og regner ut cos 37. Og så får du 0,8, og så får du 10 delt på 0,8, som er lik 12,5 cirka. Så en kan bruke kalkulatoren til dette her. Et annet tilfelle er jo selvfølgelig, jeg kan ta samme verdiene, egentlig samme trekanten, bare at la oss late som om denne vinkelen her er ukjent, denne vinkelen V. Da er den 10, og den er 12,5. Og da har vi typisk kosinus til vinkelen er lik 10 delt på 12,5. Og så tar vi på kalkulatoren så tar vi og regner ut 10 delt på 12,5, som blir 0,8. Og så trykker vi på kosinus invers, eller cosi minus første, pleier det å gjenstå, til 0,8 på kalkulatoren. Og så får vi vinkelen tilbake igjen, 37 grader. Av og til så står det a cos, som er eller det er samme funksjonen. 0,8, det er 37. Og det har en gjort siden, ja, jeg vet ikke, en starter med trigonometri, siden ungdomsskolen kanskje. Og dette er en vant til å gjøre. Men hva som egentlig skjer her, det er kanskje ikke noe alle er klar over. Og spesielt når vi har generalisert sinus og kosinus og tangens til å gjelde hele enhetssirkelen, så er det litt flere ting som en må tenke på her. Så det var det jeg tenkte jeg skulle vise i denne videoen her. Men jeg trenger litt plass, så jeg velger å fjerne det her. Så la meg begynne med å tegne opp enhetssirkelen. Vi vet jo at enhetssirkelen den har radius på 1, så vi har mye koordinaten rundt her, minus 1, minus 1, så har vi 1 på andre aksen her. Så hvis jeg tegner inn et vinkelbein her en vei, for eksempel opp hit. Oi, det ble veldig feil. Jeg vil ha blå, og så vil jeg ha fra midten der og ut dit. Så, hva var det kosinus var igjen? Og så siden hypotenusen her er 1, så er det jo sånn at kosinus til denne vinkelen her, det er like avstand fra origo og bort til der det er x-koordinaten til det punktet som vi har her. Så når vi snakker om kosinus, så tenker vi alle de punktene som vi har på første aksen her. Og kosinus til denne vinkelen som vi har opp dit, det er denne avstanden fra origo og bort dit. Men vi har en vinkel til som gir oss den kosinusverdien. Det er nemlig den vinkelen som går ned her, en slags speilvinkel. Kosinus til den vinkelen ned dit gir også denne verdien eller posisjonen bort hit. Så la meg tallsette det litt. La meg ta et eksempel med 45 grader. Påstanden min nå at kosinus til 45, det er denne avstanden derfra og bort dit. Kan jeg ta kalkulatoren, da får jeg 0,7. Så påstår jeg at du tar kosinus til minus 45 grader. Det skal jo være 0,7. Jeg kan teste med kalkulator. Og da ser vi at det er 0,7, så avstanden derfra bort hit er 0,7. Men vi kunne tenke oss at vi hadde en vinkel som gikk hele veien rundt, 360 pluss 45,
som har vært i samme posisjon, gått til å teste det, kosinus til 45 pluss 360, og det blir jammen med 0,7 det her. Så det er egentlig uendelig mange vinkler som gir 0,7 som svar når du tar kosinus til den vinkelen. Og det vi bruker invers kosinus til, det er jo når vi har en sånn lengde, en posisjon på x-aksen eller på første aksen, hvilken vinkel korresponderer den posisjonen til. Så hvis vi spør kalkulator om det, invers kosinus til 0,7, så får vi jo bare ett svar. Vi får kun 45. Hvis vi har satt kalkulatoren i grader, så får vi 45 grader som svar. Men jeg skulle gjerne hatt alle de andre vinklene også. Så hva med minus 45, eller hvis vi vil ha vinkelen som positiv, så kunne vi ha tatt og gått helt rundt til 360, og så 360 minus 45 for å få den positive vinkelen, som er denne speilvinkelen her. Kan jeg finne alle vinklene hvis jeg vet at vi har en posisjon her som er 0,7? La oss se på altså alle vinklene vi kan ha. La oss se hvilken tallmengde er det. En vinkel, den kan jo være et hvilket som helst tall. Så vi kan gå fra minus uendelig til uendelig. Vi kan gå og ta en vinkel som er 5245 grader. Vi går bare veldig mange ganger rundt. Eller minus er jo andre veien. Men en vinkel vi kan gå og kalle en vinkel i første omløp. Det er et nyttig begrep. En vinkel i første omløp, det er altså en vinkel som går fra første aksen og rundt helt opp til og med altså en runde. Den går fra 0 til 2 pi. Så nå hopper jeg fra grader til radianer. Fra nå så kommer jeg kun til å bruke radianer og ikke grader. Og en posisjon her langs første aksen, det er det som tilsvarer de gyldige verdiene som kosinus kan ha. Det går fra minus 1 til 1. Så dette er nøkkelinformasjon for å si noe om sammenhengen mellom kosinus og invers kosinus. Nå ble det veldig fargerikt her da. Jeg går tilbake til sorte. Hvis vi har kosinus til en vinkel, altså kosinus til en vinkel som kan gå fra minus uendelig til uendelig, det svaret vi får når vi regner ut kosinus til den vinkelen, det er element ifra minus 1 til 1. For det er jo de gyldige x-posisjonene til kosinus, det er jo der den kan være. Det er der den treffer ned hit. Det er en posisjon langs første aksen. Det er kosinusverdiene. Så vi går fra minus 1 til 1 langs første aksen i enhetssirkelen. Og for at invers kosinus skal gi oss en posisjon, nei, den skal gi oss en vinkel når vi kjenner posisjonen, da må vi vel ha, så dette fører til at invers kosinus, det vil si kos i minus første, til en posisjon langs første aksen, og det er jo fra minus 1 til 1, så vi tar invers kosinus til noe, det er nødt til å være fra minus 1 til 1. Så vi tar invers kosinus til noe som er mindre enn minus 1 eller større enn 1, så gir det ingen mening i forhold til hvordan det her er definert. Så invers kosinus til den posisjonen fra minus 1 til 1, det vi ønsker da egentlig, det er jo en vinkel som er fra minus uendelig til uendelig. Men det som skjer når vi tar invers kosinus på kalkulatoren, for eksempel det vi hadde her oppe, invers kosinus til 0,7, så fikk vi 45 grader. Ja, nå skulle jeg bruke radianer, så det er jo egentlig like pi fjerdedeler. Så vi får et svar her, som er en vinkel mellom 0 og pi. Og så når vi regner invers kosinus på kalkulatoren, så er kalkulatoren interessert i å gi oss kun ett svar. Og vi får kun ett svar. Vi får kun én vinkel. Så alle de andre vinklene, de må vi på en måte tenke oss frem til selv, eller ordne med selv. Og den vinkelen som vi får fra kalkulatoren, den har et spesielt navn. Den kalles for prinsipalverdien, eller eventuelt prinsipalvinkelen, om du vil. Så det betyr at de vinklene som vi får fra kalkulatoren når vi bruker invers kosinus, det vil kun være vinkler her oppe.
Så dette den såkalte prinsipalvinkelen. Og en annen vinkel som vi da har garantert, den da en speilvinkel her nede. Ja, jeg ikke så flink til å tegne, men i hvert fall den speilvinkelen der har vi garantert her nede. Vi har en vinkel på 45 grader her, og kaller speilvinkelen til den for minus 45. Så det vil si at vi har V0, ja, jeg kaller prinsipalverdien eller prinsipalvinkelen her for V0. Og da får vi en speilvinkel, så jeg kan godt skrive at vi får en speilvinkel. Så la meg prøve å forklare hvordan vi kan regne oss frem til den. Og så vi har 45 grader her, så har vi en speilvinkel her som er negativ. Men jeg vil gjerne ha den positiv, så jeg kan godt si at jeg går hele veien rundt sånn. Jeg går rundt til 2pi. 2pi, og så trekker jeg fra den vinkelen som jeg fant, denne prinsipalvinkelen. Så vi får 2pi minus prinsipalvinkelen. Det er speilvinkelen. Så da har vi får en speilvinkel som er lik 2pi minus prinsipalvinkelen, V0. Så nå har vi 2. Vi har jo egentlig uendelig mange, og la meg skrive det straks, hvordan vi kan skrive det pent og greit. Så prinsipalvinkelen og speilvinkelen har uendelig mange andre vinkler med samme kosinusverdi, som ligger et helt antall omløp fremover eller bakover. Og det er jo, det kan jeg jo sjekke med kalkulatoren, og så finne mange vinkler, ta kosinus til mange forskjellige vinkler, som får samme verdi på kalkulatoren. Så det vil si at invers kosinus, når jeg skal finne alle vinklene som invers kosinus gir, så må vi ta utgangspunkt i prinsipalvinkelen. Så vi tar invers kosinus til en x-verdi, og da får vi først og fremst V0, som er det svaret, eller det tallet, eller vinkelen vi får fra kalkulatoren, prinsipalvinkelen. Og så får vi 2pi minus V0, som er speilvinkelen til den. Og så i tillegg, alle de andre som er 2pi forover og bakover, kan vi skrive som pluss 2 ganger k ganger pi. Og her kan vi ta pluss 2 ganger k ganger pi, der k, det er et heltall. Så der k er element i z. Og den z-bokstaven her betyr egentlig 0, pluss minus 1, pluss minus 2, pluss minus 3. Alle hele tall, positive og negative, og 0. Hvis den er 0, så får vi bare v0 og 2pi minus v0. Og hvis den er 1 oppover, så får vi alle de vinklene som ligger 1 runde fremover. Og når k er negativ, så får vi alle de vinklene som ligger runder bakover, eller mot klokka. Nei, med klokka blir det vel da. Det går andre veien. Så dette er oppsummeringen. Det som er det vant til er at kalkulatoren gir oss denne V0-en, men hvis vi er interessert i å finne alle vinklene, så må vi bruke dette her. Noen oppgaver litt videre i pensum her, så skal en løse trigonometriske ligninger. Vi skal finne alle vinklene til en kosinusverdi eller en sinusverdi som ligger innenfor et omløp, for eksempel. Og da er det verdt å merke seg her, tilleggsinformasjon her, denne x-en her. X-en går fra minus 1 til 1, prinsipalvinkelen den går fra 0 til pi, mens denne speilvinkelen den går fra pi til 2pi. Så hvis en skal finne alle vinklene for eksempel i første omløp, så holder det her. Skal se, situasjonen er litt annerledes når det gjelder sinus, og det blir neste video.